God dag. Da ut til fjøsel nummer 11253. Jeg heter Sture Sivertsen, driver med melkeproduksjon. Det har jeg gjort i 15 år. Og før i den tid så gikk jeg på ski. Så jeg var blant annet på Lillehammer i 94 og gikk på ski. Og det ble noen medaljer. Jeg var i Nagano blant annet i 98. Jeg har vært melkebonde siden i 2000. På de 15 årene har jeg produsert 3.285.000 liter melk til topp kvalitet. Så da får jeg med sølvtina til Tine Meirer i år. Sølvtinga henger veldig høyt i blant oss som produserer melk, i alle fall, så det er stor stas. Det å få sølvtinga er ganske vanskelig. Det skal være nøyaktig hver dag, hele året i 15 år. Og klarer du det, så kan du også få sølvtinga. Den er nesten like stolt som den andre, som er ute i langrennssporet. Og metoden bak er veldig mye det samme, egentlig. Det er hardt arbeid hver dag, det er nøyaktighet, og det er aldri slurvunnet den eneste dag. Aldri noe larv, som jeg ser på trøndersk. Det må være nøyaktig og flid med det du gjør. Arbeidsdagen starter i her 7-tida. Da går jeg i fjøset og steller dyra, fôrer, melker og ser til at de har bra. Da er jeg frokost. Jeg prøver å få dyra mine til å trives med å stelle dem godt. Da. Verdens beste råvare. Det er veldig viktig at dyra er bra, både for at de skal produsere mest mulig og best mulig. Så, da er jeg servert. Jeg blir jo glad til dyra når jeg går og steller dem hver dag. Så klart du får følelser for dem. Og det er ikke bare et produksjonsmiddel, det er en kompis på et vis. Da kommer kvalitetsmelk. Full tank. Annen hver dag så kommer da Tine sin tankbilsjåfør da, og henter melka på gården. Og da tar han ut prøve hver gang, som sjekker melka og ser at den er i tipptopp stand, og at det er kvalitet og beste merke. Da. Strøkent. Vi leverer verdens beste melk. Amen, det er vi. Vi har veldig lite sykdom, vi har veldig lite medisinbruk i landbruket vårt, så fôrer dyra godt og steller dyra godt, så da blir melka topp kvalitet. Jeg er veldig stolt av det. Det ligger mye på det omtanke og kjærlighet bakom det vi leverer, så jeg håper at folk setter pris på det arbeidet vi gjør.